Da har vi fått chilla litt ned her i Taborshavn, som en liten fjord ved siden av Hasvik. Så nå tenker vi at nå, hvis vind roer seg litt nå, sånn at vi kommer oss ut av havna, eller ut av denne lille flytebrygga, det veldig grunt rundt her, så prøver vi å komme oss til Hasvik. Og slappe av der litt, så får vi se hva vi går etter det da. Men ja, det er noe nytt å se her overalt uansett. Og Venke har aldri vært i Hasvik, så da får du se det. Da er planen å ta en tur rundt i Hasvik og se litt grann. At Hasvik er, eller Sørøya er sånn fiskeplass, det blir sikkert her bak her for eksempel, så er jo holder jo til de her Big Fish Adventure som han Bilal og familien driver. Og i går kveld, når vi var her på kaja, så fikk vi virkelig sett at det er mye fisk her. Se på det her. Var det du som fikk deg på kroken? Nei, det var pappa. Bare som lager den, så du får... Ja, takk. Æsj. Viktig at blod er deg. Ja. Det er veldig dårlig tid. Ja. Æsj. Det er tusen. Ja, litt heftig med å få sånn fangst rett ut fra kaja. Men da tar vi en tur rundt, og så ser vi litt på selve Hasvik, som er kommunikasjonsknutepunktet med flyplass og ferge og alt. Virkelig folksomt på stranda i dag, og så er det jo faktisk ingen fra selve Hasvik, men det er to altaværinger. Line og Knut Øyner, de er liksom på stranda. Har dere badet? Ja, vi har badet. Det var faktisk friskt. Ja, 11 grader, sa Knut Øyner. Ja, de setter på 9 timen, ja. Så vi måtte teste. Og det stemte nok så bra. Ja. Vi tenkte vi skulle ta lunsjen her nede. Ja. Så, og hele stranda for dere selv? Hele stranda for oss selv. Helt fantastisk. Og jeg tror jeg lurer på om det kommer av korona, at de ikke tør. Sånn geocaching, det er liksom tingen, og nå har Venke funnet en som liker det samme. Så nå er det konkurranse her. Hæ? Ja, vi må se, 46 meter her inne.
Och är det här runt den här masten då ska? Ja, ha? Kanske. Den vägen. Nej, och sen den här borta. Det är den så här på GPS-en. Den här tror jag inte. Ja, där är han ju. Jag får inte den pinade. Ta bara ut med pinsett. Delar dock på gevinsten här på... Ja, jag tror att det blev pinställning. Men hon kan få skriva först sedan hon var den första som fant. Så det... Då blir det rackefällen riktigt. Så vi har en vinner här, vill du se det? En första och en andra plats. Och det är inte många, visst det är en ny låg. Se, det är inte så många som har funnits. 90, gott är den första. 19. Ja. Var det du som fant det? Nej. Det var enkelt att vinna, visst du har någon med. Så har du en god cash. Du ska skicklig gnida in. Vi ska skriva. Det var så. Så. Mm. Det är stort. Ja. Hur många familjer var det? 35 familjer? Ja. Ha? Ja. 35. Var det inte det så här? Ja. 35 familjer som flyktade från Tyska. Ja. Men det var då lika så många platser att gömma sig. Men detta kunde ske. Och så tänkte man att det bor in i där. Och samtidigt vet att du kom i skutt. Häftigt, jag tänker på. Men jag var fri. De kunde ju komma kallt som ja. I natt så var det så jävla mycket vind att vi måste flytta båten vår från den här sidan till den där. För att vi skulle ligga lite ut från kajen, inte ligga och gnäga. Och i luft av natten så har det skett en ändring här. Familjen Ström är kommet. De har varit sörpå, men som är våres, den vi brukar sälja samman med ganska mycket om sommaren. Och nu är den kommit hit till Hasvik och nu ska vi ut och dra på en stor strand. En rimlig ganska stor strand som ligger här rätt vid sidan av Hasvik.
da må vi begynne å sette snuten hjemover og komme hele bøen hjemover helt til vel. Nå har vi vært på en utrolig fin liten rundreise rundt på innsiden av Sørøya. Startet i Akkafjord, havnet i Hasvik. I tillegg var vi jo både i Hammerfest og i Bekkafjord. Men nå har vi, må vi nok begynne å komme oss hjem. Håper du har syntes det har vært greit å følge med på de her små episoderne vi har laget. Det var en slags form, en test på hvordan man kan lage sånne her små greier. Og det er jo artig å se at det er mange som har følt med på det. Vi kaster loss om en time, da går vi rett til Alta. Håper vi seiler vi litt, vi får se. Vi har ikke blitt så veldig mye seiling som vi hadde håpet på, men vi kan ikke gjøre noe med det været. Og så håper vi kan ses igjen en annen gang.